industri knyttet til vasskrafta, jernverk og treverk og sag og høvleri. Og hvis vi nå når vi kommer ned til Åmått hadde flogget til høyre oppover dalen langs den elva som heter Simoa, så hadde vi kommet opp til Simostranda, og det jo der Ole Einar Bjørndalen kommer ifra. Så han har blitt veldig god av å springe rundt opp i lia oppover mot oppover til høyre her mot Simoa, og da skyter og går på ski oppi der. Og vår tur skal ta oss ned mot Hokksund. Vi skal selvsagt passere Vestfossen, vi skal til Kongsberg, og så skal vi til Notodden, der vi skal gjøre en liten stopp, og der det også et veldig aktivt seglfly-miljø. Da går ferra videre ned fra Åmått, så kommer vi til Skotselv, som en liten plass. Der kjøpte jeg en bruktbil en gang. En gammel brukt BMW av en luring på Skotselv. Men den funket for så vidt en stund, den altså, så ja. Det var en helt ok handel da. Og nå ser vi jo hele veien helt ned til Hokksund, der da Drammenselva gjør en kraftig sving til venstre og renner ut i Drammensfjorden. Der skal vi forlate Drammenselva og sikte oss inn mot Vestfossen, Kongsberg og Notodden. Så nå flyr vi jo da sør-vest, gjør ikke vi det? Ja, nå flyr vi rett sør her nå, og så vil vi da etter hvert fly mer og mer vestover. Og gjennom Telemark, og så skal vi komme oss opp til toppen av Haukeli, og så skal vi ned til Røldal. Og der skal det skje litt av hvert på fjelltoppene der av gode røldøler som er gode på ski, som skal vise det kunstige for oss mens vi flyr forbi. Og så skal vi videre ned til Skånevik, Åkrafjorden, og vi skal til Rosendal, over Folgefonna og gjennom Hardanger og Øystese, Nordheimsund, og så ut til Bergen over Austevoll. Så det blir en fin tur. Og du kan jo følge med og se alt dette sekund for sekund på TV2.no og velge selv hva du vil se hvis du bruker 360-kameraet vårt. Nå er det Hokksund vi ser rett framfor oss her nå, på enden av denne vakre åsen. Og der renner Drammenselva brei og fin, og så svinger hun ned til Drammen.
Hva farten vår nå, Terje? Vi flyr 80 knop. 80 knop gjennom dette vakre landskapet på vei mot Hokksund. Sola skiner ved Hokksund I dag når vi flyr over her nå på vei til Kirkenes og ned igjen. Her vi den første dagen går fra Oslo til Bergen via vakre Buskerud og Telemark og Hordaland. Og her ligger nå Hokksund under oss og Drammenselva gjør da en nydelig liten sving og forsvinner nedover til Drammen som du kan se nedover til venstre, og hvis du bruker 360-kamera, så kan du jo vride akkurat dit du vil. Så her I Hokksund det jo dette Øvre Eiker kommune, og her har jo da blant annet det legendariske gamle Nørstetangen glassverk våre, og av kjente personer fra Hokksund, så det jo ikke minst hopperen Ole Bremseth, og skiløperen Geir og Tor Håkon Holte. Og selvsagt forfatteren Jonas Lie. Og Hokksund også kjent for de hadde da Norges eneste diktator stammer herifra, Kjell Garcia Laugerud, som var diktator I Guatemala på 70-tallet. Og han stammer herifra, så det jo også noe å være stolt over for de som bor I Hokksund og Øvre Eiker. Og så det gode landbruksområdet her, og god ost. Veldig god ost. Eiker gårdsysteri har veldig god ost. Og så det vel Vestfossen vi ser ute til venstre. Så ligger det de gamle flotte fabrikkene ved Vestfossen. Som ligger der som elva blir litt bredere rett fram. Og der har jo den kjende norske kunstneren Morten Viskum har da Vestfossen kunstlaboratoriet, og der skjer det en enormt masse ting som handler om kunst og kultur. Og her ligger da mjølkebøndene på rekke og rad, og en av de som hører hjemme her I Vestfossen selveste Per Olaf Lundteigen. Han kommer fra dette fantastiske jordbruksområdet her. Og så kommer skipresident Anders Besseberg fra Vestfossen, skiskytter Kjell Hovda, og trommisen I Big Bang, Olaf Olsen. Så det ikke måte på hva de har fått til på Vestfossen, og der ser det nå I venstre billedkant, så ser det svære, flotte, gamle industriområdet, som går langt tilbake til når det var sikkert både jernverk og treforedling. Og det nå en vanvittig kunsthall som Morten Viskum driver med, kunstutstillinger, en flott kafé, og aktiviteter hele året. Så det skjer utrolig mye på Vestfossen, selv om industriepoken over. Og vi skal vri oss nå og konsentrere oss om å komme oss til Kongsberg, som ikke langt ifra Vestfossen.
og sjøen med seg til venstre her nå, som går langt, langt ned mot nesten ned til Holmestrand. Den heter Eikeren, eller Eikern, som vi sikkert sier her. Så det den store, flotte sjøen her, og vi da på vei mot ski og sylv og høgteknologi I byen Kongsberg. Her ser det Eikeren, som da en stor, flott innsjø, som går ned hele veien ned til ned mot Holmestrand, men den slutter da ved Eidsfoss. Jeg må jo si at jeg var heldig med været. At det blir fint når vi nå kommer innover I Telemark her nå, og jeg begynner å se allerede I horisonten hvite fjelltopper. Og så kan vi jo håpe at det litt fruktblomstring igjen I Hardanger til oss når vi kommer dit. Og det vil jo være helt utrolig vakkert og skjønt for oss. Ja, vi har snart vært I lufta I en times tid. En av 100 timer som skal gå dag til dag til dag på TV2.no. Vi flyr en dag før du ser dette på nettet. Så hvis du vil møte opp og gjøre noe morsomt, så har du sjansen til det. Men da må du følge med også I livesenteret og se hvor ruta går. Og dagen etter så får du se alt sammen fra klokka 10 om morgenen, hvert eneste sekund. Akkurat sånn som her når vi nå på vei inn imot Kongsberg og denne åsen som ligger framfor Kongsberg. Vi ser også at skianlegget I Kongsberg har snøen har smeltet der. Så det skisesongen over. Og det jo ikke så rart siden det 18. mai. Ja, da det altså Kongsberg som nærmer seg på flyruta vår. Kongsberg ligger nå så å si rett framfor oss. Vi passerer Kongsberg motorsenter og ser at skianlegget der snøen smeltet. Og Kongsberg jo da faktisk Norges eldste industriby. Og her begynte de allerede på 1600-tallet med industri, og de har ikke sluttet enda, for å si det sånn. I dag jo dette et utrolig sentrum av høgteknologi. De lager jo